midst of Africa lies Kenya, home to a rich array of wildlife. Manama Bay is one of my favorite spots in the world. I grew up in Hawaii. This was my backyard. Eller poser, og sendes ut til kundene, og så skal det jo tilberedes da. Så det ganske mange sånn, det mange steg, ja. Og litt av grunnen til at jeg endte opp med å kjøpe egen farm, var jo fordi jeg ønsker å ha en slags kvalitetskontroll gjennom hele kjeden. Når jeg begynte som barista, da, så satt jeg jo bare med sluttprodukter, altså kaffen var allerede brent når jeg fikk den. Og jo mer jeg på en måte lærte om teknikken om å tilberede kaffen, jo mer jeg skjønte at her var det noe galt med brenninga. Det var variabel i kvalitet fra gang til gang. Jeg fikk ny levering, så begynte jeg å brenne kaffe igjen.